Vil du se et powerpoint-triks som gjør at dine kollegaer sier Hvordan fikk du til det her? Da bør du få med deg dette tipset. I dagens tips skal du se en funksjon i PowerPoint som gjør at animasjoner som før har vært ganske vanskelig og tidkrevende å få til, nå kan gjøres med noen få klikk og etter noen få sekunder. Husk at det i PowerPoint 2016 du først finner denne morph-muligheten. Og dersom du har Office 365 med Office-pakken inkludert, kan du oppgradere gratis til den nye versjonen. Dersom du har en eldre utgave installert på maskinen din nå. Først så skal jeg vise deg hvor du finner morph-funksjonen i PowerPoint. Morph-funksjonen finner du her oppe på overganger og heter på norsk transformasjon. For å kunne bruke morph-funksjonen må du ha to slides med minst ett objekt felles. For eksempel, på denne sliden har jeg bildet av en mann som leser avisen. Så nå tar jeg da en kopi av sliden. Så for å illustrere dette enkelt, så tar jeg nå bare og flytter mannen som leser avisa en annen sted på slide nummer 2. Og når jeg kjører presentasjonen nå, vil mannen automatisk flytte på seg når jeg velger neste slide. I det neste eksempelet tar jeg kopi av sliden og gjør mannen med avisen litt større og endrer noe på teksten. Og på noen få sekunder så har jeg fått en fin animasjon til presentasjonen min. Her er det bare fantasien som setter grenser, så prøv du også. Sett litt krydder på presentasjonen. Hvordan fikk du til det? Det var alt vi hadde for i dag. Hvis du likte denne videoen og vil se flere tips, så abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.